Så nå nærmer det seg slutten på sesongen, og Marver på vei til finalearenaen til J-Paint Cup for å følge laget sitt Millwall i den spennende finalen. Så jeg ser han på vei mot inngangen og ja, skal følge laget sitt, støtte dem, og forhåpentligvis så får han se Millwall vinne sitt første trofé av forhåpentligvis kanskje to mulige. Så vi følger kampen her mot York City når Millwall tar ledelsen etter 4 minutter med Ferguson. Så får York City en skade, et gult kort, og så får vi et gult kort med Upson i det 27. minutt. Så skjer det ikke noe mer i første omgang, for det blir gjort et bytte i det 52. minutt. Og vi ser videre at vi gjør to bytter i det 69. og 72. minutt, og så blæses kampen av. Og vi vinner faktisk ned finalen 0-1, som er, det er ganske greit. Vi vinner et trofé. Litt kjipt at vi ikke får spilt den finalen selvfølgelig, men veldig fornøyd med å vinne i hvert fall den finale. Så det var klart for en seriekamp mot Chesterfield, og vi ligger under først etter 28 minutter, men så tar vi å utligne etter 38, men så skårer Chesterfield igjen i det 52. minutter, som gjør at det står 2-1. Og så klarer vi å utligne helt mot slutten av kampen. Det kan være en ganske viktig scoring faktisk. For at vi skal se her at vi har igjen nå 5 kamper av sesongen. De 5 kampene skal vi se i denne episoden, så vi blir med andre ord ferdig med den første sesongen i episoden her. Vi ser på tabellen at vi ligger nå 2 poeng bak Wigan, så vi har gode muligheter til å ta dem igjen på de 5 siste kampene. Men vi følger resten av kampene. Første kampen her nå kommer mot Gillingham. Og forhåpentligvis så får vi med oss 3 poeng, så at vi får lagt litt press på da Wigan i titelkampen. Men i første omgang så skjer det ingenting. Men over andre omgang så skårer vi ganske fort med Gregory i det 48. minutt. Som gjør at vi tar ledelsen mot Gillingham. Og så får Gillingham et rødt kort i det 69. minutt, som hjelper oss utrolig mye, som gjør at vi da vinner kampen her 1-0. Og da har vi faktisk tatt tilbake, eller vi har tatt ligaledelsen fra Wigan, for de spilte uavgjort i sin kamp. Og da er det da 4 kamper igjen, hvis jeg ikke tar helt feil. Og neste kamp er da mot Coventry, og Coventry bommer på straffe etter 15 minutter spilt. Så vi var utrolig heldige der. Og så tar vi og skårer da like for pause i det 45. minutt. Som gjør at vi tar ledelsen 0-1. Og det ser utrolig bra ut for oss egentlig. For øyeblikket, vi holder ut og tar med oss faktisk seieren her mot Coventry. Som er en utrolig viktig seier. Så her med 3 kamper igjen så leder vi fortsatt med 1 poeng. Wigan vant også sin kamp, den siste kampen nå. Så det er 3 kamper igjen. Og vi må nok kanskje vinne alle kampene, det gjenstår å skje. Men her, ny kamp mot Barnsley, der vi tar ledelsen etter 9 minutter med kapteinen vår Abdou, som har hatt en utrolig bra sesong. Han er en sentral midtbanespiller, tror jeg. Han skårer i hvert fall utrolig mye mål i forhold til å være sentral midtbanespiller, så han har hatt en utrolig bra sesong. Men Barnsley utligner, men like etterpå så tar vi tilbake ledelsen i det 64. minutt, som gjør at vi da vinner denne kampen 2-1. Og da er det plutselig 2 kamper igjen, og Wigan spilte nok en uavgjort kamp, som gjør at vi nå leder med 3 poeng. Og nå begynner jeg faktisk virkelig å tro at dette her kan vi faktisk klare å vinne. Det blir utrolig spennende avslutning, definitivt. Men vi må i hvert fall sørge for å vinne denne kampen mot Bury på bortebane. Som, ja, det er en tøff kamp. Alt av kamper er egentlig tøffe kamper i denne ligaen. Men Abdou skårer nok en kamp. Jeg sa det, han skårer mye mål, det er kapteinen vår. Så han tar virkelig ansvar i de viktige kampene. Og det er veldig fint å se. Så vi leder da 0-1 utover i kampen, og det blir ikke skåret noen flere mål. Så sørger for at vi vinner denne kampen 0-1. Og da skal vi se på tabellen. Og Wigan er litt usikker på om de har spilt uavgjort eller tapt. Men de vant i hvert fall ikke kampen sin, som betyr at vi nå har vunnet serien med 1 kamp igjen. Vi leder med 5 poeng, og det er ikke mulighet for Wigan å ta oss igjen.
Så da var det klart for aller siste kamp mot Peterborough, og vi håper jo på at vi klarer å fullføre med stil, selv om vi ikke har noe press på oss i forhold til den kampen her. Men vi tar ledelsen da 1-0 mot Peterborough i det 21. minutt, før vi dobler ledelsen i det 42. minutt med Rios. Og det ser ut som at vi skal få en ganske trygg seier egentlig, for Peterborough skårer da ikke noe mål. Og vi legger heller bare på til 3-0 i det 75. minutt med Upsen. Så nå sørger vi for at vi vinner den siste kampen vår i serien 3-0, og vi får opp achievementen at vi vant ligaen. Så det er veldig kult å vinne ligaen i min aller første sesong, selv om det ikke var på et så veldig høyt nivå. Så var det litt artig å være med å vinne ligaen. Vi vant også cupen, så vi tar jo faktisk det double. Men det er for slutten på første sesong. Hvis dere har likt den første sesongen her, ta og smashe til like-knappen. Hvis vi når 15 likes, så kommer jeg til å laste opp første episode på den neste sesongen med en gang. Så det er bare å legge igjen likes hvis dere gleder dere til neste sesong. Så er det bare å abonner hvis du er ny til kanalen her, så snakkes vi igjen senere. Ha en fin dag videre. Ha det bra.